Hallo, det meg. Arja. Norskprøven kan være skummel. Jeg vet. Men du, dette går bra. Dette fikser vi. I dag skal vi nemlig øve sammen. Vi skal se på denne oppgaven her. Er du klar? Nå skal jeg vise deg hva du kan skrive på A1. Det er en fin dag, og så kan vi fortsette med «Jeg ser en mann som spiller gitar». Dette er 2 enkle måter som du kan bygge setninger på. Det er «og jeg ser». Enkelt, ikke sant? Jeg vet. Jeg har laget en liten gratis mini-e-bok med flere eksempler og forklaringer på hvordan du kan bruke disse setningsstarterne. Der forklarer jeg også ting som dette. Pass på at du skriver fin dag og ikke fint dag. Hvorfor det? Jo, fordi ordet dag er hannkjønn. Hadde det stått hus, hadde jeg måttet skrive fint, fordi hus er intetkjønn. Dette er veldig viktig, men det er en ting som kanskje er enda viktigere, og det ser vi i den neste setninga. Men først må du bare vite at du kan laste ned e-boka mi ved å følge lenken under denne videoen. Gjør det! Uansett, tilbake til denne setninga. For veldig mange skriver «Jeg ser en mann som spiller gitar». Pass deg for den feilen. Du må huske å skrive verbet i presens her. Spiller gitar, spiller gitar. I bildeoppgaven kan du bruke presens, altså nåtid, gjennom hele teksten. Vi kan fortsette med å skrive «En gutt gir penger», og så «Jeg ser en gutt som holder en rød ballong». Legg merke til at jeg skrev «holder» og ikke «holde», husk på det. Det er fugler som spiser. Her ser du at jeg bygger opp setninger sånn som i stad. Jeg ser en mann som bærer en jente. Det er et fly på himmelen. Jeg ser en dame som danser. Sånn. Dette holder på A1. Ord som dag, mann, gutt, rød, fugl, himmel og så videre er veldig vanlige i denne oppgavetypen. Så lær deg dem utenat. Jeg har samlet en oversikt over alle disse i e-boka. Den er ikke veldig lang, men den viser deg også noen viktige forskjeller på A1 og A2. Hvis vi skal gjøre om denne teksten til A2, kan jeg skrive «Det er en fin dag i parken». Årstiden er sommer fordi man kan se at trærne er grønne. Her bruker jeg flere ord og en litt mer kompleks setningsstruktur, og nå er ikke lenger alle verbene i presens. Foran i bildet ser jeg en mann som spiller gitar. En liten gutt gir mannen penger. Den lille gutten har briller. Mannen fra første setning kommer tilbake i den andre setningen, og den lille gutten peker tilbake på en liten gutt. Siden vi skriver mer detaljert på hver setning, hopper vi over noe av det vi skrev på A1. Vi kan for eksempel velge ut denne og jobbe videre med den. Jeg ser en mann som bærer datteren sin på skuldrene. Datteren peker mot himmelen. Og denne. En kvinne med grønn kjole danser. Kvinnen smiler og er glad. Og så kan vi legge til litt mer. Bak i bildet ser jeg en mor og en datter. Datteren har rosa kjole og røde sko. På A2 skal du skrive slik at en som ikke har sett bildet skal kunne forstå hva som er på bildet bare ved å lese teksten din. Husk på det. Når det gjelder grammatikk, kommer du ganske langt om du virkelig forstår når vi bruker bestemt og ubestemt form av substantiv. I denne filmen forklarer jeg noen forskjeller på nettopp det, og jeg viser eksempler som gjør at du forstår det med en gang.